Her i Costa Rica, et av Latinamerikas mest velstående land, kjøper Bama bananer og ananas. Bama handler frukt og grønnsaker fra 80 land verden over. Og i mange av disse landene arbeids- og levevilkårene utilfredsstillende. Det det amerikanske selskapet Dole som eier de fleste plantasjene, og de har over lang tid blitt kritisert for uverdige arbeidsforhold og manglende respekt for retten til å organisere seg. Dette ønsket Bama å gjøre noe med. Vi kan ikke ha leverandører som bryter grunnleggende menneskerettigheter. Gilbert Bermudez leder for Colsiba, som den latinamerikanske paraplyorganisasjonen for bananarbeidere. Bueno, en los años 70, cuando yo empecé a ser trabajador en las plantaciones bananeras, las condiciones eran mucho más difíciles. No teníamos jornada laboral establecida, los salarios eran muy bajos, había muy malas condiciones de salud, no teníamos libertad de asociación y fue por eso que decidimos iniciar proceso de organización. Til tross for at Costa Rica et fredelig land med en solid demokratisk kultur, hersker det en sterk motstand mot fagbevegelsen. I tilfeller hvor fagforeningen har klart å organisere arbeiderne, har det oppstått problemer. El despido o digamos no le dan trabajo a un familiar o si se afilia a un sindicato lo mandan a ganar salarios más bajos o ya no está muy bien recomendado con la gerencia de la empresa, etcétera, etcétera. Entonces, así lo podríamos resumir. Bama is coming here with a different standard. This comes back to 40 years when unions were very strong in Costa Rica. Things happened here, didn't work out. Some companies closed farms, some business were out of business. So they changed the model in Costa Rica. It wasn't Dole, it wasn't any company, it was the whole country. Å endre denne tankegangen skulle vise seg å være en krevende oppgave. Og dialogen mellom Dole og fagforeningen satt langt inne. Bama ønsker å være en aktiv pådriver for etisk handel. Og har gjentatte ganger vært i Costa Rica for å følge opp sin leverandør Dole. Det viktigste verktøyet for å stimulere til samhandling mellom Dole og fagforeningen sosial dialog. Det første som skjedde da vi tok kontakt i 2005 var at daværende leder i Dole i Costa Rica var totalt avvisende til et samarbeid med fagforeningene. De ønsket overhovedet ikke å ha denne dialogen. I begynnelsen handlet det kun om å bygge tillit og få partene til å snakke sammen. Og det tok 2 år før en rammeavtale var på plass. Da avtalen ble signert i 2007, ble den betegnet som historisk. Y gracias a ese convenio macro, precisamente es que estamos en un proceso, digamos, de diálogo, de acercamiento, de negociación con la empresa Dole. Hoy día, por ejemplo, nuestros sindicatos pueden ingresar a las plantaciones y plantas de Dole. No es la solución total a todos los problemas que tenemos en las plantaciones, en este caso de Dole. I 2009 gikk prosessen inn i en vanskelig fase. Det stoppet helt opp. Det var ingen utvikling videre. Det skapte en viss utålmodighet hos oss. Derfor sa vi klart fra at nå må dere komme i gang med en prosess, eller så må vi velge alternative innkjøpssteder. Bamas tydelige budskap fikk Dole til å innse alvoret. Da grep toppsjefen fra Dole inn. De reagerte momentant og spontant og ville fortsatt ha Bama som kunde. Det var helt tydelig. Og toppledelsen ga derfor et løfte om å rydde opp i situasjonen og få prosessen på skinner igjen. LO og Virke har gjennom prosessen fungert som rådgivere for fagforeningen og Dole, og har underveis vært viktige støttespillere for Bama. Bama en av de virkelig fremtredende foregangsbedriftene i Norge, kanskje til og med i Europa. Den prosessorienteringen Bama har, og at de ser problemene på de enkelte steder,
og følger opp med ulike måter å angripe disse problemene på, tror jeg relativt unikt. Det neste viktige skrittet å sørge for at mellomledelsen ute på plantasjene følger opp bestemmelsene i rammeavtalen. Mellomlederne har nok en stor grad av selvstyre. Og derfor så det i dag vanskeligheter for fagforeningsledere å møte mellomledere ute på plantasjene. Derfor har vi også nå en prosess med mellomlederne for å involvere de i avtalen og avtalens innhold. Det ingen tvil om at det gjenstår en del utfordringer, men for Bama handler det om å jobbe langsiktig og bygge gode relasjoner over tid. Det fremdeles et stykke å gå, og det ikke Bama, LO eller Virke som skal stå bak og presse på. Dette skal bli, forhåpentligvis, en selvgående prosess i Costa Rica. Esperamos que este convenio precisamente siga rindiendo los frutos esperados. Lo importante es que este convenio que tenemos firmado precisamente nos da esa oportunidad. Es una oportunidad para avanzar, es una oportunidad para mejorar. I believe during this process of following up agreements, we're moving ahead gradually. I mean, this takes time because we're changing culture here. Det vil nok ikke gå lang tid før Bama tilbake i Costa Rica. Målet klart, men fremtiden usikker.